Hei, mitt navn Brandon. Og jeg heter Amalie. Vi representerer Oksa Muay Thai her I Kristiansand. Vi også med på landslaget og skal delta I årets nordisk som I Finland. Vi håper veldig gjerne at dere har lyst til å være med og støtte oss på veien frem mot nordisk og også frem mot videre konkurranser. Give me some angry face.